con nudi arrivederci. Bestis. Det er en masse, en hel haug med masse fintfolk der nede som går fram og tilbake og driver glaner opp på blokka vår. Det er Gardermobanen, det bestis. Jeg skjønner ikke, mamma, hvordan vi skal få råd til å kjøpe oss en leilighet når de skal rive hele blokka her. Ja, da far kommer hjem, alle våre økonomiske problemer en saga platt. Ja, fort, nå synes jeg hører. Ja, ja, spennende. Ja, jeg snakker. Hallo? Ja. Oddvar? Nei, men, du skal jo være her du nå. Hvor du? Majorstua? Main Bost Kaua? Ytre Mongolia? Nei, men når kommer du hjem? Å, 28. mars 1996. Oddvar, så lenge holder ikke kaka av seg. Pappa? Ja, pappa, det, hei, det Willy. Nei, da vi ikke skuffet, vi hadde bare laget velkomstsang. Hm? Vi hører sangen vår. Ja, vent. Hva da? Ja, og vi som har slukket lyset. Ja, vent. Nei, nei. Tålmodig har vi ventet, hver og en av oss her hjemme. På den dag du sto i døren, og sa seg, nå jeg fremme. Du har grattet kaffebønner, appelsiner og bananer, gjennom mørket. Diskant? Nei, ja. Pappa? Hei, pappa, det Jana. Hei. Har du husket å kjøpe rød bikini med gullkant? Har du kjøpt blå? Pappa? Ja, pappa. Det ble brutt. Tenk at du har kjøpt blå bikini. Han har jo bare hatt 2 år og 3 måneder på seg, da, vet du. Du så sur for det. Hvem skal lære Willy å barbere seg nå? Og hvem skal fortelle Willy at han ikke kommer storken? Hva skal vi gjøre når regjeringen river hele blokka vår? Du, verden, det var litt av en velkomst. Hyggelig å se at dere setter slik pris på vårt Gardermo-prosjekt. Du må gjerne kalle meg Gro. Jeg skal være et kakestykke her, statsminister. Takk, sombyr, men jeg nok dessverre på slankekur. Jeg ikke ferdig med den enda. Det med slankekurer som med politisk arbeid. Man jobber målbevisst og prøver å vise måtehold, men resultatene lar vente på seg. Unnskyld, ikke. Må Gardermobanen absolutt gå gjennom akkurat her? Helt enig, det må den. Dette den rimeligste løsningen. Selv pleier jeg å sammenligne statsbudsjettet med en kake. Så enkelt det. Navn? God på smak? Ja, men hvordan skal vi skaffe oss noe sted å bo? Følger de ikke med på boligannonsene? Det bugner jo av tilbud. Jeg selv har jeg lagt merke til at det en ledig villa som står tom på Bygde, hvor jeg selv bor. Ja, det var interessant. Ja, ikke sant? Men ikke si hvor tipset kom fra. Nei, det kan du stole på. Men vi har ingen penger.
som bror og far og mor. Men det her vi hører til, ta hensyn til hva velgerne føler og vil. Du verden, dette kunne ikke jeg gjort bedre selv. Statssekretær Engelstad, det må da kunne finnes en annen løsning på dette problemet. Jo, vi kunne jo selvfølgelig legge Gardermobanen gjennom Vigelandsparken. De mener den parken med alle statuene? Ja. Det kan da ikke være så vanskelig å flytte på dem. Mener de virkelig at vi skal legge Gardermobanen gjennom Vigelandsparken? Sier jeg Vigelandsparken, så sier jeg Vigelandsparken. Lykke til videre med sangkarrieren deres, ja. Og tusen takk for kaken, den var veldig god. Kan jeg få oppskriften på det? Ja, bruksanvisningen står bak på kakemikspakka. Åh, det er der den står. Ja vel, ja, takk for nå. Takk for sist. Hei, hei. Hilsa lenge. Ja. Tenk at vi har redda hele borettslaget fra døden. Du? Janne? Hvem skal fortelle Willy? At han ikke kom med storken. Slapp av, mamma. Vi har jo hatt om sex på skolen. Har du hatt sex på skolen? Det hadde vi også. Syns du rødmer, mamma? Masse er det for dumme at den er nå.